måte å tenke på jo denne mål-middelrasjonaliteten. Men at problemene ofte mer sammensatte enn som så. Og veldig mye av tiltaksutviklingen innenfor hjelpeapparatet de siste årene har på en måte i veldig stor grad vært tuftet på en slags mål-middelrasjonalitet. Nemlig at man på en måte har et definert problem, man gjør en vurdering, man setter i gang tiltak, og man får en løsning. Og hvis jeg titter inn i barnevernsfeltet, så jo de evidensbaserte metodene som kommet, tuftes jo på en sånn type rasjonalitet. Og poenget mitt er å si at de evidensbaserte metodene, de viktige. De viktige fordi at de matcher noen type problem og hjelper noen type familier. Men så har du de familiene der vi på en måte, der det blir satt inn tiltak ut fra en slags sånn type vurdering, og så skjer det noe, etter kort tid så skjer det noe nytt i denne familien, slik at det tiltaket som ble satt inn for noen uker siden, ikke har noen virkning lenger, og slik holder man på med disse her familiene, som ofte i barnevernet i veldig, veldig lang tid. Fordi at det som får mindre oppmerksomhet hva slags problemer barn og familier har. Og det litt av det som jeg har lyst til å presentere en slags annen måte å tenke på, ikke fordi at jeg har prøvd det ut, men fordi at når vi har analysert situasjonen til disse familiene som på en måte har veldig sammensatte og komplekse problemer, og jeg skal illustrere litt senere, så har det på en måte dukket opp noe som heter kompleksitetsteori. Og det akkurat som at jeg slår meg selv på kjeften ved å på en måte skal presentere noe nytt, fordi at jeg alltid kritisk til det nye som blir presentert. Men det kan være på en måte et inntak til å forstå disse familiene på en annen måte enn det vi har gjort tidligere. Så kan man på en måte diskutere hvor fornuftig det da. Men kompleksitetsteorien primært, den vokser jo ut fra IT-teknologi og matematikk, men på en måte har likevel en relevans for oss. Det primære at den skiller mellom tail problems og vikt problems. Tail problems de medgjørlige problemene, de som relativt enkle, mens viktproblem de gjenstridige problemene. Og jeg ble veldig fascinert av den skillnaden mellom å tenke problem som medgjørlige og problem som gjenstridige. De medgjørlige problemene ofte de som kan puttes inn i en sånn mål-middelrasjonalitet, mens de gjenstridige problemene de som utfordrer den rasjonaliteten. Kompleksitetsteorien en kritikk av teknokratiske planleggingsmodeller. Disse modellene forutsetter at beslutninger kan fattes på grunnlag av enkle årsaksmodeller. Og det litt av det som i min tid, når jeg på en måte har studert all den litteraturen som finnes innenfor utdanningen til barnevernspedagog og sosionom, så finner jeg i veldig stor grad at det tufter på en veldig sånn enkle årsaksmodeller. Kjennetegnet ved vikt problems at sosiale fenomener lar seg ikke innpasse i lineære modeller der virkning følger en bestemt årsak. Det ikke noe definitiv formulering av problemet. Det vil være uenighet om hva problemet Og det litt av det som det bildet jeg visste av som den mora hadde tegnet om alle disse her hjelpeinstansene,
der familien sier at instansene krangler seg mellom hva problemene Kompleksitetsteorien sier at det vil alltid være uenighet om hva problemet Problemet har ingen definitiv løsning. Løsningene på problemet ikke riktig eller gale, men gode eller dårlige, sett ut fra de involverte parters ståsted. Det når man diskuterer med sosialarbeidere, så de ofte opptatt av å finne løsninger på problemet. Kompleksitetsteorien sier at det finnes ikke løsninger. Det finnes gode eller dårlige løsninger, men det viktigste at man i stand til å stabilisere situasjonen i familien. For disse familiene lever ofte i et veldig kaotisk liv, og en av oppgavene å forsøke å stabilisere det livet. Det ingen umiddelbart eller definitivt test på om løsningen vellykket. Og det jo i stikk i strid med det som den rådende tenking, at dere skal ikke bruke tiltak som ikke veldokumentert. Mens ut fra kompleksitetsteorien så sier de at vi vil alltid starte på nytt når vi jobber med disse her familiene. Og problemene har ikke et sett av potensielle løsninger, og det finnes ikke veldokumenterte framgangsmåter som kan benyttes. Hvert problem av denne typen i sin natur unike. Det betyr ikke at ikke man kan dra erfaring fra arbeidet med en familie til en annen familie. Men det viktig på en måte at når man starter arbeidet med familien, at man på en måte ser det unike i den enkelte familien. Og at ethvert problem kan forstås som symptom på et annet problem. Og at problemene kan forklares på utallige måter. Når jeg har på en måte presentert dette her for masterstudenter, så sier de at litt av utfordringen som de har med disse familiene som langtidsklienter i barnevernet, og som har veldig sammensatte og komplekse problemer, at de kommer aldri, tiltakene de setter inn, virker aldri. De kommer alltid i en situasjon der det oppstår nye situasjoner, og der nye tiltak må komme inn. Men det de sier, det at det veldig sjelden vi kan sette inn tiltak som matcher de problemene som familien har. Og det vi så i det nye barnevernet, var jo at det var ikke noe sammenheng mellom problemene som familien har, og de tiltakene de fikk. Slik at kompleksitetsteorien opptatt av å kanskje nærme seg familien på en annen måte, en måte der ting ikke gitt på forhånd, men der man må bruke tid på å jobbe sammen om det. Og jeg skal på en måte forsøke å illustrere det ved å ta utgangspunkt i 2 av de familiekategoriene som vi hadde i det nye barnevernet. Der den ene kategorien var foreldre som selv har opplevd omsorgssvikt i sin barndom og oppvekst. De familiene representerer gjenstridige problemer. De har gjenstridige problemer. Så har du foreldre der problemene begynner i sen ungdom, tidlig voksenalder. Problemene i disse familiene var veldig lik problemene i den første kategorien. Forskjellen var at i den første kategorien så var flere plassert utenfor hjemmet enn i den andre kategorien. Men problemene som de har, kan karakteriseres som gjenstridige problemer. Familier der det skjer en akutt hendelse i ungdommens pubertet, kan karakteriseres som tame problem, altså tamme problem, relativt enkle problem. Det samme det i familier der foreldrene tidligere har brukt rusmidler, nå rusfrie, og familier med barn som har en funksjonshemming.
Alle disse her 5 familiekategoriene langtidsklienter i barnevernstjenesten. Altså de har vært i barnevernstjenesten over 2 år. Og veldig mange av dem har vært der mange år, lengre enn 2 år. Men ved å bruke kompleksitetsteorien på disse her familiene, så gir den en annen type forståelse av de problemene. Og jeg skal fokusere på kategori 1 og kategori 3.